Det som står der, at vi skal prise henne salig. Saligprisningene. Vi har priset noen salig. Det betyder ikke at vi skal bli med dem. Jesus sa, salige er de rene av hjerte. For de skal se Gud. Salige er de sakmodige. For de som har bibelen. Det kalles for saligprisningene. Jesus priser oss salig. Det sier, han sier vi er salige, vi er lykkelige. Når vi har et rent hjerte, når vi er sakmodige. David han sier i salme 32, så sier han, salig er den som har fått sine synder forlatt. Det er en salig prisning, altså vi erklærer dem for salige. Og tenk på Maria opplevde, av englebesøk, av Herrens herlighet, av profetiske ord, som hun talte selv. Simeon, vismennene som kom, det var en sånn enormt mye hun opplevde. Så hun måtte jo være lykkelig og glad for det. Vi erklærer ja, hun var lykkelig og glad, men det betyr ikke at hun skal opphøyes i noe ting. Det er en generell saligprisning som gis til mange mennesker som opplever Guds godhet. Så det er bra å spørre om det. Og det er klart som pastor Joel her sier, vi lever i en slags forvirringens tid. Det er veldig mange ting, og da kommer de her tingene, ja, men hva med Maria og de mange andre doktriner og lærere i tiden? Og da må vi spørre oss selv, er det Bibelen som er fundamentet? Er det Bibelen som er øverste rettesnor for liv og lære? Eller er det noe annet? Og da må vi ta et valg, og jeg har valgt å tro på Bibelen, og jeg må være med i klubben til Paulus, som sier at vi skal ikke gå ut over det som skrevet er. Og da kan man lage seg noen ting, og det gjøres i dag, og mange tenker, og man snakker om den katolske kirke, og da blir noen litt nervøse. Men vet du at det finnes brødre og søstre i den katolske kirke, som håper Jesus? Men det betyr ikke at det de lærer der, er riktig og sant. I hvert fall kan vi med stor frimodighet si at de lærer en hel masse ting, og det sier de selv, som ikke står i Bibelen. Og som de sier, tradisjonen har gitt oss. Men skal tradisjonen gi oss noen ting? Nei. En gang for alle, sier Judas i sitt brev, vers 3. Jeg vil at dere skal stride for en tro som en gang for alle er overgitt i det. Så det tror jeg er et bra fundament da. Det er ikke kritikk til noen annen, eller ikke kritikk til noen i det hele tatt. Men jeg bare tror, hvis vi setter Bibelen som en øverste rettesnor, og er enig med Paulus, at vi ikke skal gå utover det som er skrevet der, da vil Gud åpenbare sin vei for oss. Det tror jeg på. Så jeg tror det er linje av det her. Og siden vi er inne på parenteser, du nevnte her i går med 17, vet du. 2017. Og nå skal jeg passe meg her da, for Margaret vet at jeg liker tal. Og nummeret vårt på huset, det er 17. Og du vet, enten du liker, jeg liker sånn her da, jødene har noen ting, vet du hva, de kaller det for gematri. Vet du, lærte du geometri på skolen? Da har vi sånne her trekanter og det heter geometri. Det er samme grunnskole, men det heter på gresk, det heter gematri. Og det betyr, jøder kaller for visdommens dessert. Men fordi at ikke du er jøde, så tenker du ikke i tal sånn som jøder gjør. For eksempel når Jesus i Johannes 21 var Peter og kastet ut garnet til fangst. Husker dere det? Så var det helt fullt. Nei? Hvor mange fisker fikk han? 153. Var det noen andre som visste det? Var det jødiske røtter? Nei. Hvis du hadde snakket med en jøde, så hadde han sagt med en gang, ja, 103 år, halv tre, hadde han sagt. Vet du hvorfor det? For det betyr noe for jøder. Det er ikke så viktig i store sammenhengen, men det er visdommens dessert. Og for jøder, når vi ser et tal, så inneholder tallet. Det er mange tall som betyr for jøder. For eksempel 15. Han fikk 15 år til sin livslengde. Så tenker jøder sånn her, hvis du legger sammen alle tall fra 1 til og med 15, hva får du da? Får du 120, riktig gjør det.
Det er et viktig tal for jødene. Men hør her nå. Han fikk 153 fisker. Det var et profetisk tal. Vet du, for jødene så er det sånn. Jødene, 7 er det hellige tal for jødene. Det er fullhetens tal for jødene. For hedninger så er det 10 som er fullhetens tal. Ikke sant? Vi har 10 ganger 1000. Jødene har 7 ganger 7 er 49 pluss jubelåret. Det blir 50 eller 50 som dere sier. Amen? Så for jøder så er 17 faktisk et viktig tal. Det tenkte jeg på når du sa det i går. 17, det er 10 pluss 7. Fullheten av jøder. Fullhetens tal for jøder. Fullhetens tal for hedninger. Og når du legger sammen dem, så blir det 17. Er du med? Da er vi langt inn i geometriens verden. Hvis du legger sammen alle tall fra 1 til og med 17, hva får du da? Når du legger sammen, for det er sånn jødene gjør, når du legger sammen 10 og 7, det blir 17. Men for jødene da, så hva inneholder det tallet, så legger vi sammen 1, 2, 3, 4, 5 til og med 17. Og hva får du da? Ja, nei, 120, det er fra 1 til 15, men fra 1 til 17 blir 153. Men det blir tallet hvis du legger sammen alle fra 1 til 17. Så for jøder er det et profetisk tal. Fullheten av jødehedninger skal komme inn. Det kan du tenke meg nå, hvis ikke du får sove. Men nå tar vi tilbake til undervisningen her. Hva skal vi føde? Jeg må si sånn der når du får hjemme. Så når jeg preker noen gang, så ser folk sånn, hæ? Da sier jeg, legg det bort, tenk på din natt når du ikke får sove, for da sovner du. Ok, er du klar? Nå tar vi litt til fra Guds ord her. Du skal bli gravid, og du er det kanskje. Du skal føde fra noen ting. Noen ganger så tenker vi sånn, å, vi bare kom på møte, og så håper vi det skjer noen ting, og vi ber Gud at det skjer noen ting. Ja, men det som skjer, det skjer gjennom deg. Derfor må du forberede deg. En fødsel. Man kan ikke liksom bare føde et barn. Det skjer noe til føde. Det tar mange måter. Å produsere et barn, det går an å bruke sånn. Og sånn er det i åndens verden også. Det er noe som modnes i deg. Hvis ikke du lever din drømmekammerliv, så blir det ikke noe som modnes. Da er det ingenting å føde. Du må bli gravid. Du må ta imot ordet fra Gud og la det vokse i deg. Hva skal vi føde fram? Jo, jeg skrev her. Vi skal finne vår plass og funksjon i Kristi kropp. Og vet du hva vi trenger i dag? Vi trenger ledere. Vi trenger forkynnere. Vi trenger byrder etter Guds hjerte. Det er mangelvare i Guds kropp i dag. Mangelvare av forkynnere. Mangelvare av apostler, profeter, evangelister, byrder og lærere. Vi mangler det alt sammen. Og derfor så må vår bønn være Gud, driv arbeidere ut i høst. Og Gud kalte meg, jeg var helt ung. Gud kalte Jørn, og han kalte Joel, han kalte andre og sa, husker du jeg profeterte for deg, Jørn, når vi var i Århus? Så sa jeg til Jørn, du skal forkynne mer. Du skal forkynne her i forsamlingen, så du skal også forkynne i Amerika, sa jeg. Ah, da var han skeptisk da. Men du gjorde det. Jeg overmøtte deg. Men det gjorde du. Du dro til Amerika. 5 år? Halleluja. Gud, driv arbeidet ut. Vi trenger å be i dag. Vi trenger noen nye barater og Alfred Lundsen og Anna Bjørne Larsen og alle hva de heter her i Danmark. Vi trenger det. Vi trenger oss å stå opp med tyngde og kraft og lys ifra himmelen. Amen. Utover landet. Det er mørke i Skandinavia i dag. Det er ikke bare Danmark, det er Norge, det er Sverige. Og for den saks skyld enda mørkere ut i Europa. Men vi trenger noen som står opp og bringer lyset fra himmelen. Oppenbaringen fra himmelen. Kraften ifra himmelen som folk sier, ja, Gud er her, himmelens rike har kommet deg. Amen. Det kommer gjennom deg. Be fram nye tjenester, og kanskje Gud kaller deg. Ja, men sier du jeg opp i året, ja, men kanskje Gud kaller deg ikke deg. Kanskje Gud legger noe ned der. Smitt virkelig så begynte han var 54. Tenk det. Moses begynte for alvor da han var fisk. Og da kan de fleste av oss være med. Kom igjen. Så har jeg skrevet her, nå skal vi lese fra Romerne. Om vi ikke blir forkynnere, skal vi alle ha en funksjon i Kristi kropp. Det er viktig. Det er en organisme.
Jesus i denne verden, det er noe levende. Menighet er ikke at vi har noen på plattformen her som synger og preker, og så sitter vi andre og hører på. Nei, menigheten er en levende organisme. Og vi trenger hverandre og er avhengig av hverandre. Noen tenker sånn her, ja bare den kommer hit og den kommer hit og den kommer hit i store kanonene. Nei, det hjelper ikke hvis ikke du og jeg finner vår plass. Da renner det hele ut av sammen. Jesus er hodet, men vi har forskjellige funksjoner. Og derfor så vil jeg veldig oppmuntre deg nå de siste minuten her. Om vi ikke blir forkynnere, skal vi alle ha en funksjon i Kristi kropp. Nå må du komme her, Beate. Så vi leser Romerne 12:3-8. Og der finner vi en beskrivelse. Hele Romerne 12 handler om menigheten som Kristi kropp. Vi har 1. Korinterne 12 også. Og i Efeserne 4. Der leser vi om de her tjenestegavene, som vi kaller for. Men i Romerne 12, der står det en liste. Både som eksempler, noen kaller det for motivasjonsgavene, men det er både nevnt nådegaver, og det er nevnt tjenestegaver, bruker det ordet, forstår det, tjenestegaver, og åndelige tjenester. Og derfor skal vi lese de her versene her. Hør her nå. Jeg tror det at det finnes 9 åndens gaver. Det er det jeg tror. Jeg tror det finnes 9 åndens frukter, som er listet til Galaterbrevet, og jeg tror det finnes 9 åndelige tjenester. Og du har en av dem. Enten er du apostel, profet, evangelist, hyrde eller lærer. Nei, sier du jeg ingenting av det? Nei, da skal vi fortelle deg hva du er. Det kommer nå. Vær så god. I kraft af den nåde, jeg har fået, siger jeg til hver eneste af jer. Hav ikke højere tanker om jer selv, end I bør have, men brug jeres forstand med omtanke, end hver efter det mål af tro, som Gud har givet ham. For ligesom vi har et legeme, men mange lemmer, alle med forskellige opgaver, således er vi alle et legeme i Kristus, og hver især hinandens lemmer. Vi har forskellige nådegaver, alt efter den nåde, vi har fået. Den, der har profetisk gave, skal bruge den i overensstemmelse med troen. Den, der har en tjeneste, skal passe sin tjeneste. Den, der underviser sin undervisning. Den, der formaner sin formaning. Den, der giver, skal give rundhånden. Den, der er forstander, skal lære det med iver, og den, der øver barmhjertighed, skal gøre det glad for lærerne. Ja. Amen. Så bra. I Efeserbrevet kapitel 4 har du en liste over det man kaller for tjenestegavene. De har 5. I 1. Korinterbrev kapitel 12 har du en liste over det som kalles for åndens gaver, og nådegavene. Men her har du en blanding. Både av tjenestegaver, her står det den som er lærer, og den som er forstander, eller hylde, og her står det om man har profetisk gave. Men hvis du tar bort de her nådegavene, og tjenestegavene fra den liste her, så sitter du igjen med 4 åndelige tjenester. Og jeg tror det, og det er ikke jeg som har finnet på det her, det har jeg mer eller mindre fra neste sommer. Man hadde en undervisning om det her. Så tror jeg at her i de 2 versene her som vi leste her, 3 versene her, så står din tjeneste. Jeg tror nemlig det, når du plukker vekk av nådegavene, tjenestegavene, så finner du 4 ting igjen. Og jeg tror det her beskriver alle troendes funksjon på en eller annen måte. Og jeg tror også det, noen er Jørgen ganske ren evangelist. Er det ikke det, Jørgen? Han har vært pastor og har et hyrdehjerte, sånn der. Men mest er han evangelist. Jeg er absolutt mest hyrde. Det er mitt kall. Gud har kalt meg til å være hyrde. Men jeg elsker undervisningens ord. Har noe av det. Ofte har man en blanding av de her tjenestene. Noen grad så er det sånn. Og så kan det være også om du er lekmann, om det går med sin sånn, ikke har en kall til å være en leder i Guds forsamling, sånn at du har apostel, profet, evangelist, hyrde, lærer, så tror jeg at det her er din tjeneste. Det første som nevnes her, her står det på dansk, så står det her, om noen har en tjeneste, står det der. Og jeg har skrevet diakonitjeneste her, eller hver. Og det blir kanskje ikke det ordet her i minste sammenhenger, men noe, det forstår du. Så, det i hvert fall finner du lista opp 4 forskjellige ting.
Du finner om noen har en tjeneste, om noen har en formalingstjeneste, om noen er en giver eller har en barmhjertighetstjeneste. Jeg tror det. Det her har Gud lagt ned i ditt hjerte. En av de her. Ja, det skal vi, det kommer vi til. Det bra du spør. Det bra du spør. Vi kommer til det. La oss ta det der først. Han sier her om noen, altså man kaller ofte det her for motivasjonsgavene. For det står hva som må være drivkraften bak. Om noen har en tjeneste, står det her på dansk, så må han ta vare på tjenesten. Om noen er lærer, så må han ta vare på lærdommen. Altså når jeg kommer her og preker, så må jeg ha, liksom, jeg må leve i det her for meg selv. Ikke sant? Det er sånn det er. Og her står det om noen formaner, om noen gir, skal han gjøre det med et udelt hjerte, om noen gjør bare med tjeneste, skal han gjøre det med nestekjærlighet, eller gjør det med glede, som det står. Altså, hva er drivkraft bak? Og det er fint å se. Men, for å bare holde oss til det her, om noen har en tjeneste, i den norske bibelselskapets oversettelse, så står det om noen har en diakonitjeneste. Eller, vi kan si om noen har en praktisk funksjon. Om noen har en praktisk funksjon her, eller en diakonitjeneste, så må han ta vare på tjenesten. Altså, i dag kan man si man er en møtevert, eller en menighetstjener. Det har man helt tilbake til det gamle testamentet. Da hadde man levittene, som tok seg alt det praktiske i tempelet. Og sånn er det i dag også. Noen må skru på lyset, noen må ordne med varmen, noen må støvsuge, noen må ta seg bygge. Det er mange praktiske funksjoner. Og for noen så ligger det veldig langt fremme. Og hvis det ligger langt fremme, og du kjenner glede ved det, ja, men da er du en menighetstjener. Da er det Gud som har gitt deg det. Du bør ikke gjøre det vanskeligere enn det. Og du kan begynne å tenke på det. Du kan jobbe i det. Og så kan du, når du her er ferdig, så kommer du frem til pastor Joel, så sier du, hei, pastor Joel, er noe jeg må si deg? Ja, hva er det? Etter at han nordmannen var her, har jeg forstått en ting. Jeg er en menighetstjener. Hva vil du bruke meg til? Wow! Så neste søndag så kommer de her. 5-6 år her i kø, vi blir menighetstjener. Amen! Sånn er det. Du og jeg må bli bevisst. Noen ganger så åndeliggjør vi ting så veldig mye. Noen har det helt naturlig i seg. Og Gud kommer over det. Tror du på det, Jan? Kommer over deg i det som er naturlig for deg. Og så bruker han det. Kanskje er du en menighetstjener. La det her ordet synke ned i deg. Kanskje du taler til deg. Akkurat nå så sier du, ja, men her har jeg mye av min funksjon. La det modnes i deg. Og la det med glede og bli mettet av tjeningen. Formaningens tjeneste. Parakletos er egentlig et ord som brukes om den hellige ånd. Helligånden. Parakletos. Men her står det om å formane. Det er samme ordet egentlig, samme stammen. Det betyr å oppmuntre. Det er liksom, skal vi si, 50% lifting up ministry. Det er det her ordet betyr. Det er det samme som det hele ånd. Han fordømmer deg og trykker deg ned. Han løfter deg opp. Han er hjelperen. Og derfor skal vi ha, noen har en formalingens, eller kanskje mer riktig å si, oppmuntringens tjeneste. For det er sånn der, 50% lifting up, encouraging, og så er det 10% korrigering, formaling. Men ordet er det samme som brukes om helgen, det betyr å lyfte opp. Vet du hva? Tenk om det, hør her nå. Tenk om 10 stykker her i forsamlingen sa til seg selv, jeg er en oppmuntrer. Vi kan si oppmuntrer i stedet for formaner, for det er egentlig litt bedre. Hva stod det på dansk? Om noen formaner? Det er ikke for veldig. Ja. Ok, tenk om det i denne forsamlingen, og i alle forsamlinger, var 10 stykker, de bør ikke stå på liste, men de kan stå på Guds liste. De er oppmuntrere. De er oppmuntrere. Den som er oppmuntrere må ta vare på oppmuntringen. Den som er formanet må ta vare på formanet. Hva betyr det? Det betyr at du må være litt gravid hjemme. Det betyr at før du kommer på søndagsmøte, så må du være i din drømmekammer. Ha ditt drømmekammerliv. Du må fylle deg med Guds ord. Og du må prise Gud. Og
når du kommer på møte, så har du en oppgave som ligger langt fremme. Du en oppmuntrer. Du ser deg ut. Det noen som ser litt bedrøvet ut i dag? Det noen som litt lei seg? Da vet du, du der for det. Du deres spennende svar. Hei, Joel. Deres hjerte være sterkt. Alle de som venter lærer. Å, amen! Kan man bare si det? Kan man tenke om det var sånn i hver forsamling? Det første de gjorde når de kom i døra, de tenkte, hvem skal jeg oppmuntre her? Hvem er det, Gud? Du er full av ord. Du har bedt for alle som har det vanskelig. Og du har full av ord, og du har trøstens ord. Og når du gjør det der, så sier jeg, profetisk ord kommer over deg. Kaproshi kitoria, matoria. Så begynner du å profetere. Ja. Du skal være noe rundt. Vet du når metodistvekkelsen gikk fram? Da var det de lange møtersvekkelse. Jeg ble med de to timer. Og når predikanten var ferdig, da, de hadde oppmuntrere. Da kom han opp. Han kunne holde på et halvtime, så lenge som vi preker. Han hadde ikke noe budskap å forkynne. Budskapet var forkynt. Og de var overbevist. Men noe måtte gjøres. Da kom oppmuntreren opp, så sa han, hør her, folkens. Nå har dere hørt på blodet verslet her, han har preket Guds ord til dere. Og jeg ser at dere er oppvist. Under conviction. Forrige uke var vi her borte i andre menigheten her, i andre byen her. Da preket han det samme. Og de tok imot budskapet, og de gjorde noe med det. Skjønner du? Så holdt han på en halvtime, kunne han holde på enda lenger. Han hadde ikke noe budskap å forkynne, men han appellerte til viljelivet. Til deres følelse, til deres familiære situasjon. Tenk på barna dine, tenk på familien din, tenk på kona din. Hvis du søker Gud, du gir deg over, så er det her anledningen, og det vil velsigne meg. Forstår du? De var oppmuntrere. Kanskje ikke du har noe lys i Guds ord utover det som er vanlig. Kanskje ikke du er noe predikant, men du kan være en oppmuntrer. Du kan gå inn, når møtet er slutt, så sa han, det var faktisk noe bra i det han den nordmannen sa. Du, jeg tenkte på det der og det der. Ikke sant? Så tar du tak i det. Du er en oppmuntre. Så løfter folk. Vi trenger det i dag. Og Gud kaller det til å være med. Det er en fantastisk. Selv om det står bare her, så står det mange steder. Det står om Peter, ikke sant? På pinsedag. Så ga han ut hele prekken, hele pakka. Og så var det ikke helt ferdig. Da gjorde han så som Jørgen. Han sa, med flere andre ord. Fitnet han. Det betyr dro forkynnelsen inn i sitt eget liv. P.E. hadde gammel sin svelle, prøvde å erfare i morgen. Med flere andre ord vittnet han, og formante. Der har du ordet. Han ga ut budskapet, men budskapet må finne fest i hjertet, og så må de handle på det. Og det var det oppmuntrere i hjertet til. Amen? Kanskje du en oppmuntrer. Kanskje Gud kaller deg. Kanskje han taler til deg. Og det tredje som står her, om noen gir, står det. Han skal gi uten baktanke. Noen har en spesiell kall til å være givere i Guds forsamling. Gi av egne midler, og kanskje andres midler også. Være med å formidle det. Gi det. Kanskje de har velvillig hos organisasjoner og de som sitter på pengesekken. Og så kan de være med å formidle inn i Guds forsamling. Og inn til de som trenger det. Og de skal gi av et udelt hjerte, ikke ha noe baktanker med det. Da det feil. Men du skal bare være en giver. Det finnes forretningsmenn. Gud har kalt dem til å være givere. Og om de ikke gir og følger Guds velsignelse, følger den strømmen av velsignelser og gir det videre, så kommer det å stå på. For de har en tjeneste i å være giver. Det er ikke synd å tjene mye penger, men bruk pengene rett. Investere i Guds rike. Og det siste her. Barmhjertighetstjeneste. Den som øver barmhjertighet må gjøre det med glede. Vet du hva? Moderne sykepleie. Hvem var det som startet det? Florence Nightingale. Hun hørte en røst ifra himmelen som sa hun skulle ta seg av de syke, trøste dem og pleie dem. Er det noen som driver nestekjærlighetstjeneste, så er det de kristne. Og sånn skal det være. Det er en åndelig tjeneste. Du skal øve barmhjertighet. Du skal vise Guds kjærlighet, Guds godhet og Guds hjertelag gjennom din kjønn. Det er som Bjørn sa her i går.
ikke sant? Ja, men hvorfor gjør du det her, sa denne dama. Du tar ikke noen penger for det engang, du tar, det tar din tid. Ja, men det hjertet, Jesus ynkes over dem. Gud ynkes over de som har det vondt, og han ynkes gjennom deg. Du skal øve på hjertet. Så jeg tror, hvis ikke du en predikant eller forkynner av Guds ord, så har du en praktisk funksjon, du har en oppmuntringsfunksjon eller tjeneste, du en giver, eller du øver barmhjertighet, eller flere av de her tingene. La Gud tale til deg, be over det her, og bli gravid, og kom inn i tjeneste. Amen. Amen. Halleluja. Halleluja, Olof. Du allerede ned, brødder. Det bra. Og så kan Gud utvide vår funksjon også. I Romerne 12 videre her, så står det, skal vi ikke lese det, men der står det om den holdningen vi skal føde fra. Vi skal kappe som en hedre hverandre. Vi skal ta oss av de, vi skal være gjestfrie. Vi skal ta oss av de svake. Mange ting står det der. Gud vil gjøre det i vårt liv. Eller, for det er skyld, på et møte. Vet du, vi forventer at predikanten skal forberede seg til møte. Er ikke det? Vi må jo forberede oss selv. Vi går det på med det. Jeg kjenner en predikant i Norge, han heter Egil Svartdal. Han har sikkert hørt om her også. Han er en herlig, en god venn. Og han holder alltid på å forberede seg. Og vi kjenner godt kona hans, hun heter Turi. Han sitter sånn, det er sånn vi gjør, vet du, Jørn. Han har liksom skrivet litt sånn der, og har litt i bilen. De forbereder seg hele tiden, det er sikkert det. Så han driver alltid og forbereder seg på et eller annet. Så en dag så sa kona til han, Egil, jeg vet hva vi skal skrive på gravstøtten din, dere har gravstøtten her. Vi skriver på gravstøtten, han var godt forberedt. Så det var fint. Enten det til møte eller til å reise hjem til bilen da. Men spøk til side, jeg tror noe av nøkkelen er ikke å få i de store predikantene. Noe av nøkkelen er at vi alle forbereder oss. Forstår du? Noen ganger jeg har kommet på møte, så tenker jeg, noen ganger jeg forandrer preken min. Forstår du? På møte. Hvorfor det? Fordi at noen har bedt om det. Fordi noen sitter der og drar. De andre kommer og tenker, hva preker du om i dag? Jeg preker her for sønn siden. Du sa ikke du drar litt over. Det var pussy. Så mange år siden så preker jeg preken om brudens klær. Han har kledd meg i rettferdighetens kappe, frelsens drakt, satt en hue på vårt hode og sånn der, gitt oss lovprisningsdrakt i stedet for en avvektig opp fra Isaiah. Mange år siden så preker jeg det. Så her for noen par måneder siden, så preker jeg det igjen. Tenkte jeg, begynte han å si, nei, det skal jeg preke. Så kom det en dame fram. Så sa han, ja, hun hadde gått på vår, vi hadde bibelskole etter år. Hun hadde gått på vår bibelskole. Så sa han, ja, for mange år siden så, bare på møte her, sa, og da preket du om brudens klær. Jeg hadde lest det der, så tenkte jeg, hva betyr egentlig det? Så kom jeg på møte, og jeg sa, Gud, jeg lurer på hva det betyr, jeg skulle gjerne hørt noen preke om det. Så kom jeg på møte, så preket jeg om det. Og så gikk det, jeg vet ikke hvor mange år, 7 år eller 8 år eller hva så. Så sa han, Jan, jeg satt hjemme i dag, sa han. Og så sa jeg, Gud, jeg vil høre det der igjen. Gud, det der var så velsignet for meg om frelsens drakt og lovprisningens klede og alt der. Gud, jeg vil høre det igjen. Og så gikk hun hjem og ba. Så kom hun på møte. Så preget jeg det en gang til. Så tenkte jeg, visste nesten ikke hvorfor jeg preget det. Så kom hun frem etter møte og fortalte meg hele historien. 2 ganger hadde hun bedt om det med 7-8 års mellomrom. Og så preget jeg det. Hun var godt forberedt. Ja. Og vet du hva? Når du kom på møte og jeg kom på møte. Jeg tar meg selv igjen. Hvor mye forventning har jeg? Har jeg bedt for møte? Har jeg sagt til Gud, Gud, jeg forventer et ord i dag? Jeg vet ikke hvordan det er med alle de andre, men jeg må ha noen ting i dag! Da forandrer du predikantens preken. Eller gangen i møte. Eller det blir profetisk strid. Halleluja, du forbereder deg. Og derfor så sier Paulus også, hvordan er det? Og ikke bare at du hører, dere har sånn kanskje cellegrupper, sånn nettverk, ja. Og da sier Paulus, hvordan er det, sier han, 1. kor 14, hvordan er det da, brødre? Når dere kommer sammen, da har hver enkelt av dere en salme, en lære, en åpenbaring, en tunge,
alle tydning, når alt sker til oppbyggelsen. Hvis nettverksmøtene skal være herlige og fylt med noe fra himmelen, og vi bidrar alle sammen. Ikke med ditt eget, men med Gud lagt ned i ditt hjerte. Plutselig føder du det fram i nettverksmøtene, og så blir det himmel på jord, og Gud sier det. Alt folk sa. Amen. Det skjer med deg som med Maria har jeg skrevet til slutt her. Gud overskygger deg. Kanskje vi skal preke litt mer om det i morgen. Jeg har det liksom i mitt hjerte, men jeg har ikke liksom helt. Kaproshikitoria. Ja. Gud overskygger deg. Den hellige ånd skal komme over deg. Det har vi opplevd. Vi taler i tunger og vi kjenner det der. Fryser litt på ryggen. Det fint. Men den hellige ånd skal komme over deg. Og den høyeste kraft skal overskygge deg. Det her ordet der, det brukes en del ganger i Bibelen. Det veldig spennende, altså. Det rakoto, shikito. Gud overskygger deg og legger en, jeg kaller det, et guddommelig frø. Et ord, noe ting som du skal tjene han. Han legger det i deg, legger det talt i din liv på forskjellige måter. Gjør som Maria, ta vare på ordene i ditt hjerte. Grunn på dem i ditt hjerte. For det andre, da blir du gravid i åndelig forstand, og lar det guddommelige modnes. Ta vare på det Gud i deg, forbered deg på forløsningen. Du får et ord, Gud taler til deg, så tenker du, oi, hvordan skal jeg gjøre det? Og så forbereder du deg, du tenker på det, du lever det gjennom i bønnen, og plutselig da, så er tiden inne, så forløses det. Når tiden er inne, forløses det Gud har gitt, og blir til velsignelse. Husk på det, du skal være til velsignelse. Du skal bære det for de andre. Ja, men Gud møt meg, jeg følger meg. Ja, det herlig det, han gjør det. Men noen ganger så kanskje vi skal sette det litt på hodet. Vær en kanal for de andre først. Så får du lov å kjenne du mettes når vi gjør Guds vilje. Halleluja. Når tiden er inne, forløses det Gud har gitt deg og blir til velsignelse. Din kairos-tid kommer. Ha tålmodighet, ikke la det hellige bli akkordert. Du vet, det finnes to ord på gresk for tid. Kronos. Vi måler tiden, og så sier Bibelen, i tidens fylde, når tiden var inne, sendte Gud sin sønn. Det er det andre, kairos. Når tiden er inne, når du har liksom, er fullbordet, sier det på dansk, så kommer fødselen. Ikke før, noen roter det til, vet du. Nei, la det bli ferdig, vent litt på Gud, så sier Gud, nå! Og så blir barnet født, noe ordentlig blir født. I ditt liv, som blir velsignelse til de andre. Vet du hva, helt til slutt. I den beretningen her, var det tre kvinner, ikke sant? Hva var Maria? Hun var jomfru. Hun hadde aldri vært sammen med mannen. På den måten. Det måtte noen ting fra himmelen til. Sånn er det med oss også. Uten Gud, vi må få oppleve. Gud kommer til oss, føder oss på ny, og gir oss liv. Ikke sant? Da begynner vår vandring med Gud. Men de to andre kvinner som vi snakket om her, som vi leste om her, den ene, det var Hanna. Og vet du hva de sa om Hanna? Det står at Herren hadde lukket hennes mors liv, står det. Men om det var Herren som hadde gjort det, eller om det bare var hun som mente det. Jeg tror det var hun som mente det. Og jeg tror det var Herren som hadde hindret henne. Men i hvert fall var det det hun tenkte. Og så tenker noen i dag, nei, men Gud kan ikke bruke meg, liksom. Han har ikke regnet med meg og satt meg utenfor. Forstår du? Du skal ikke tenke sånn. Gud regner med deg. Ja, men det har jeg sånn og sånn. Og. Ja, det er derfor jeg regner med deg. Liksom ingenting er, det utvalgte Gud seg. For å gjøre det som er litt til skamme. Så ikke gå rundt og si at, nei, jeg kan ikke føde fram noe. Jeg kan ikke bli brukt av Gud. Jo, du kan bli brukt av Gud. Du må forandre på ordene dine. Bekjennelsen din. Amen. Du må lengte til Gud som han var. Gud, hvis du bare gir meg noe, ja, så skal jeg gi ham tilbake til deg for resten av livet. Det gjorde du, sa vel. Skal du si at Gud, la meg få være med å brukes av deg. Jeg lengter skipper du setter av å være sammen med deg, skrevet til menigheten i ro, for at dere skulle få del med meg i noen åndelige nådegaver, for at det skulle styrkes ved dem. Gud vil bruke deg for å føde fram noe ting for de andre først og fremst. Men bieffekten, bonusen, er at du blir velsignet. Rikt velsignet i ditt eget åndeliv. Det andre her var Elisabeth. Vet du hva? Hun var gift med Zacharias. Og hun var langt opp i årene.
Og det var tydelig, mens de var yngre, så hadde hun bedt Gud, la meg få barn. For den gangen var det liksom, det var en skam å ikke få barn. Og så hadde de bedt om å få barn. Og du kjenner historien, og det leste sikkert her på jul. Engelen Gabriel, som kom til Maria, han kom først til Elisabeth. Og sa til Zakarias, din bønn er hørt. Din hustru Elisabeth skal bli med barn, og du skal få en sønn. Og du skal kalle ham Johannes. Herren er nådig. Og det skjedde. Selv om Zakarias tvilte, så skjedde det. Vet du hva? Hun som er kalt ufruktbar. Kanskje sier de der, nei, men han og hun er de bare gode, eller de er så gamle. Gud kan ikke bruke dem. Det er feil. Gud kan bruke oss. Vi skal slippe friske skudd i gråhåret av det. Ikke si at du er for gammel, at du ikke kan føle noe fra Gud. Gud kaller på deg, og så sier han, du skal slippe friske skudd, du skal gjøre det her. Halleluja, og priser Gud for det. Amen. Nå har han nordmann preket lenge, altså. Så da vet dere neste gang, han har vanskelig for å slutte. Men vi skal takke Gud til slutt, skal vi det?